Hei og god søndag. Mitt navn er Miriam. Dagens tekst i dag er fra Matteus kapittel 11, vers 28. Men først ønsker jeg å be en kort bønn. Kjære himmelske far, takk for dagen min som du har gitt meg. Signe dagen min som jeg har fått av deg, slik at himmels krefter kan komme til vår verden gjennom meg. Led meg til handlingen, og bruk meg slik du ser det best. Jeg legger denne dagen og denne timer i dine hender, i Herre Jesu navn. Amen. I Faderen, Sønnen og Helligåndens navn. Slik lyder Herrens ord. Matteus kapittel 11, vers 28. Kom til meg, alle som strever og har tungt å bære, og jeg vil gi dere hvile. Kom til meg, alle som strever og har tungt å bære, jeg vil gi dere hvile. Kom til Jesus, du som strever og har tungt å bære, han vil gi deg hvile. Alle som strever og har tungt å bære, Jesus uttrykker her at jødene slet under en byrde av religiøse forpliktelser, som prester, lærere, skriftlærere og farisere hadde lagt på dem. Jesus ønsker å gi dem hvile fra disse byrdene. Samtidig gjelder dette løftet alle mennesker som bærer byrde, enten det er ytre byrde eller syndig. Alle kan komme til Jesus og legge byrdene av hos ham. Hva bærer du i ditt liv som du ikke lenger å håndtere? Da vil jeg oppmuntre deg til å spørre etter hjelp. Om mennesker ikke kunne hjelpe deg det du spør om, spør Gud om hjelp. Det beste hjelpen finner hos Herren. Jeg sier ikke bare med munnen min, jeg gjør oss selv og spør etter hjelp hos Gud i livet mitt, slik du ser meg i dag. Min hjelp kommer fra Herren. For Gud møtte den trøstende sjel. Han fylte det hungrende sjel med godt. Dette er det som hver generasjon av troende trenger å huske. Vi kommer aldri til å finne noe som metter oss mer enn Herre. Han vil mette alle våre behov, enten fysisk, psykisk, sosial eller åndelig. Gud vil styrke og mette deg. Vi tilber en Gud full av nåde, miskunnhet, godhet og kjærlighet. Det gjelder å åpne våre hjerter for ham. Uansett så er Gud det samme, i går, i dag, nå og til evig tid. Hans kjærlighet for oss forandrer seg ikke. Gud inviterer deg til fellesskapet. Han vil velsigne deg alt godt. Han ønsker deg alt godt mens du fortsatt lever her på jorda. Så kom til Jesus, du som strever og har tungt å bære. Han vil gi deg hvile. Kjære himmelske far, takk for at vi kan få lov å komme til deg og legge våre byrder i Jesus. Men det er ikke lett av og til at vi kommer til deg og legger våre byrder i Jesus. Vi holder oss tilbake. Derfor Gud, kjære himmelske far, hjelp oss å legge våre byrder i Jesus og det som vi strever i livene våre, slik at vi kan ha hvile. Få hvile i det, Herre. I Jesu navn. Amen. Ha fortsatt en fin søndag. Og vi ses til neste søndag igjen.